Jeg har sovet så utrolig lenge da, klokka 12:30. Men jeg er så... Det er fordi at jeg har så vondt i hodet at jeg ikke vil opp, så jeg bare prøver å legge meg ned igjen. Men det er lille julaften, folkens! Nå må jeg opp. Nå bare steller jeg meg, fordi jeg skal ut, og jeg har ikke kjøpt noe kjole eller noe jeg kan bruke på julaften. Så jeg skal se etter det nå, jeg da. Og så må jeg også levere alle gavene i dag. Jeg har jo ikke levert ut en eneste gave til vennene mine. Og i dag så våkna jeg jo kjempesent for å være meg. Og det er fordi at jeg våkna ganske tidlig, men jeg sliter med å ha vondt i hodet, og da vil jeg bare slappe av. Jeg tror faktisk korona har lyst til at jeg også skal sove litt, fordi den korona-greia er ikke blitt så mye bedre. Let me just finish. Ok, det er altså lille julaften, og vi skal åpne luke nummer... Og jeg har mistet alle kalenderene mine på den her. Jeg skal åpne luke nummer 23. 23 og 23 i... The Glossy Box kalender, hvor er den? 3. Ok. Så jeg tror jeg har fått en lipstick, fordi den her har jeg fått før, det merket her. Bare at jeg ikke likte fargen på den jeg har fått før. Så håper det er en annen farge, hvis ikke det blir veldig rære enn her. Ok, det her ser ut som en rød, en meget rød lipstick, ja. Det er en helt rød liquid lipstick. Veldig greit, for jeg fikk en i brun av den før. Rituals Secret Lys, I think. Men jeg har jo fått 4 lys. Nei, det må vi ikke. Hva er det for noe? Det er en sånn rosa, fin leppomade. Med den her coveret på. Herlighet. Og så lukta den så utrolig godt. Den likte jeg veldig, veldig godt. Den likte jeg. Samle alle julegavene. Jeg skal levere de til venner. Og så skal jeg stikke på Brotorvet og prøve å se om jeg finner en kjole til julaften. Nå skal jeg gå opp til en som bor rett over gata mi, og levere en gave som er her. Og så venter jeg på mamma og pappa skal gi meg bilen, fordi jeg er ute. Sent a stop here. Nå skal jeg levere alle julegavene, så stilles i bilen. Jeg må også handle julekjole. Jeg er så sent ute, så jeg... Ok, det første jeg skal gjøre nå er å gå inn på Brotorvet, prøve å finne kjole. Hvis jeg ikke finner det, så bryr jeg meg ikke. Da kjører vi bare og henter julegave, så går vi i bukse. For jeg bryr meg egentlig ikke så mye. Men ja, oi, der dro jeg hele dritten. Der, oi. Nice, la oss gå inn på Brotorvet. Jeg kom akkurat på at jeg har kanskje en hvit kjole hjemme. Og jeg kjører den, fordi jeg finner ikke. Og så sendte jeg pakke på Kubus som jeg bestilte. Så det går sikkert greit. Det går sikkert veldig bra. Ok, vi fikk ikke kjøpt så mye. Men vi stikker nå til Linnea for å levere hennes gave. Så turn and do all I want for you. Hei, skjønne! Vi ser om jeg finner julegaven din inne her, da. Vi ser. Hvem er Linnea som må ta den vifta? Tenk så var det her. Det var ikke din. Det her er fra din. Oi, skal vi se. Nei, kanskje ikke. Jo. Det er din! Vær så god! Takk! Vi er på gaven til Dadama. Oi, der er du. Hallo. Jul, oi. God jul! Det er kvelden for kvelden. Ok, jeg skal være veldig, veldig forsiktig. Til jul. Jeg skal ikke snakke på meg. Jeg drikker julebrus. Ok, nå går jeg til posten for å se om det er noe post. Oi. Det er til meg. Det er til meg oppi her, og det er til Dennis oppi her. Det er noen... Jeg har fått brev på lille julaften, det er gøy. Det er faktisk gøy. La oss sjekke det ut. Det spiller ikke masse julemusikk der ute, og jeg orker ikke copyright. Så har vi åpnet den inn på dag!
fordi at egentlig vil jeg bare åpne øynene, men det er noe stort oppi her. Herregud, det er en egen pakka inn gave. Til Dina fra Marie. Jeg er verdens største fan. Ikke åpne denne gaven før julaften. Ok, da skal jeg ikke åpne denne gaven før julaften. Det er greit. Herregud, jeg har jo fått enda en gave da. Det er jo herlighet. Her har jeg fått en liten... Oi, der ble det dogget til. Det er noen som har dusjet her, tydeligvis. Herlighet, det er altså... Det ene armbåndet er til jul, og det andre er typ sommer. Ringen er til alt. Denne søte ringen her perlet en egen ring til meg. Så fin farge da. Og så er den her liksom til jul. Den her røde, grønne her er til jul. Og så er den her til typ alt som sommer og sommer og sol. Å, tusen takk! Og jeg har enda ikke fått lov å åpne den søte pakka her. Å, se så fyldig det her var da. Skal vi se her. Til Dina. Dina er en helt fantastisk jente. Hun er dritpen og helt sikkert veldig snill. Jeg er verdens største fan av deg. Du er en helt fantastisk YouTuber. Jeg kunne ønske jeg kunne møte deg en dag, men jeg bor veldig langt unna. Den ene gaven som er der er til jul, og ikke åpne den før julaften. Det skal jeg ikke. Du er kjempeflink i innebandy, og jeg elsker vloggmessene dine. Jeg ser på alle vloggmessene dine i fjor, og det gjør jeg også nå. Åh, om jeg skulle ha sagt alle bra ting om deg, hadde jeg tenkt 1000 milliarder ark. Og så må jeg gratulere deg for at du fikk lappen og ble 18 år. Gjerne vis gaven du får av meg på video når du åpner på julaften. Det skal jeg gjøre. P.S. om armbåndet er for lite, så lurte jeg bare på om du kunne ha det som pynt da. P.S. sorry om det er litt vanskelig å ta på armbåndet. Nei, det passet helt perfekt. Den her henges rett opp på veggen min. Og den her skal åpnes i morgen på julaften. Hemmelig lyser jeg, gave. Det gjør den. Det var bra gave, da. Oi! Det er en slutt gave. Det er jo det. Ja, den er veldig bra. Her pyntes det. Her er pyntet fullt. Og nå skal vi begynne å pynte juletreet. Her står kjøleskapet åpen. Se hva vi har der. Fylt opp med... Det blir sikkert riskrem og ribben. Og komme liksom på kvelden på skilt, da. Sover jeg noen flere julegaver å gi. Så jeg skal bare stikke ut med disse to pakkene her til to veninner. Det er over. Nå kommer Tiril med julegaven min, så jeg skal ta den imot. Og jeg bare, jeg er så inn på rommet mitt, jeg må rydde og jeg må skifte sengetrekk. Og jeg må dusje og jeg må gjøre ditt med natten før jul i morgen. Så, let's go! Hun kommer nå, hvert øyeblikk. Jeg så hun. Jeg venter og. Jeg så hun sto der. Så rommet er rotet igjen. Først skal jeg bare sette alle gavene mine under juletreet. Jeg må gå et par runder.
Og jeg skal prøve å klippe håret mitt litt også, tenkte jeg. Bra å gjøre det rett før julaften, men oi, nesten sånn traff tåa mi. Hva er det jeg driver med nå? Jeg prøver sånn butterfly-greier. Du klipper der og der. Ikke gjør det hvis du ikke får lov av foreldrene deres, men for mamma sin del så gjør det ikke noe, for hun sier at det er mitt hår, så jeg som skal gå med noe annet. Men det du gjør da, at du har den her, så skal jeg klippe den så rett som mulig i hvert fall. Så tenker vi i hvert fall tar så mye av året, tenker jeg. Det er i hvert fall første gang. Jeg skulle gjerne ha børsta. Jeg må finne en børste. Hva ser du? Vi prøver. Så tar vi den bakerste. Jeg har to stykker her nær også. Den tar vi også fra. Og prøver å klippe. Ok. Det her skal liksom lage noen type layers da. Spørsmålet er om man kan faktisk se noen layers her i året. Resultatet ble greit, men nå kjører jeg kjempemange. Nå har jeg ikke bare én, nei to. Men vi har den, den, tre og fire av de, for da får jeg sikkert enda flere lag. Det må jo vise at jeg klipper. Se så slutt det er her. Det her var grusomt. Jeg kan jo ikke klippe alt det der helt samme. Det går jo ikke. Da blir det... Oi. Hallo, til nå så ser jeg bare gode resultater her. What? Hallo, se på de layersene her da. Kan dere se noe? Så det var min lille julaften 2020. Dagen shoutout går til Ronja. Tusen, tusen takk for at du følger med på vlogmesene mine. Det er helt sykt. Hvis du ikke har fått med alle, så kan du gå inn på spillelista mi. Vlogmes 2022. Så står alle nedover der. Og så håper jeg ser dere i morgen på julaften-vloggen min. Ha det!